velkommen til min eksamenskonsert. Tusen takk for alle som kom. Veldig fint å se mange kjente som jeg bodde på skole med, familie, venner, og som jeg har sett, ikke sett på en god stund. Det første stykket dere hørte var et stykke av Chopin. Det var en tyde fra hans andre syvende tyder, nummer to, som går i F-moll. Chopins tyder er en type øvelse for pianoteknikk, både teknisk og musikalsk, og disse tydene var mer konsertvennlige enn de tidligere tydene. Og det neste dere skal høre, det er et stykke av Jacques Ibert. Det er et stykke for piano, og så skal jeg ha med meg fløyte med Gabriella og Susanne på fylling. Og det stykket er da i to satser. Første satsen er da mer inspirert av fransk musikk, og andre er inspirert av spansk musikk, så piano som akkompagnement er kan minne litt om type flamenco-gitar.
komponer selv, faktisk. Det stykket som skrevet for fløyte og piano. Vi får fortsatt Gabriella på scenen. Stykket skrev jeg I en undervisningstime, en musikkflyvningstime, hvor jeg egentlig skulle skrive noe annet. Men jeg kjedet meg litt, så jeg tenkte jeg kunne prøve å skrive noe annet som jeg faktisk ville, eller som var mer interessant da. Så... Det var kanskje uten å vite navnet,
Og det da Rachmaninoffs andre pianokonsert. Jeg skal spille den berømte andre satsen. Denne konserten ble skrevet etter en sånn periode med depresjon I Rachmaninoffs liv, etter fremførelse av hans første symfoni som ikke gikk helt ønsket. Og deretter så skrev han da denne pianokonserten som et oppgjør mot det, og for å komme tilbake. Da. Og den andre satsen skrev han angivelig under en hypnose, med en hypnoterapeut.